God morgen, YouTube. Du er klar for en ny dag. Jeg er giret. Nå skal jeg veie meg, så da får vi se hva vekten sier. Jeg er faktisk sykt spent, for i går så var jeg 83,7. Tenk at jeg veide 90 kilo for sånn 5 uker siden, og nå var jeg 83,7. Det er helt drøyt. Nå får vi se. Ny lav innveg. Let's fucking go! Det er så sykt. Dere har lest tittelen. I dag er det en full day of eating igjen, men dere som dere ser, så er det mye mer mat. I dag skal jeg spise 2400 kalorier. Så jeg kommer til å gjøre en full day of eating hver gang det er oppdatering på matplanen. Nå gikk vekten såpass raskt ned, og jeg har kommet i form mye fortere enn det Robin så for seg, og da sa han sa jo at vi skulle ligge lavt i starten og gå hardt ut sånn at vi kommer i god form i tide. Og nå hadde det gått bedre enn forventet, så da sa han, ok, herlig, da kan vi ha mer mat, sånn som oppå da. Ligge lavt i starten, så vi kan øke maten senere, sant? Og det er nydelig, for nå har vi gått av de verste kiloene til å begynne med, og nå kan vi øke maten og forhåpentligvis fortsette å gå ned, for jeg har gått ned over et kilo i uken, nesten et halvt kilo i uken. Det deiligste dere så, jeg våknet 6:45 av meg selv uten vekkerklokke, så digg nå, jeg legger meg klokken 12, og så våkner jeg av meg selv, og bare, det er så nydelig på prep. Før frokost dessverre, så må jeg gå ned og gjøre morgenkardio. Jeg har jo 15 000 skritt om dagen, så jeg liker bare å gjøre en time på møll, nede på Kronstad i treningssenteret i samme bygg, bare for å få det unnagjort. Da går jeg etter 8 000 skritt, så gamer jeg Switch mens jeg gjør det, så da går vi og drikker av vann, lager kaffe og alt mulig, og så går vi ned og smekker ut den morgenkardioen. Forresten, det er en ny dag, så det betyr at det er en ny podcast-shoutout, så her har dere den jeg ser på nå. Iron Bros podcast, den er med Anthony Mantello og coachen hans Kyle. Den synes jeg er utrolig bra, og den begynte for et halvt år siden, og det er sinnssykt mange episoder, så det er jeg veldig glad for. Den er også på Spotify. Her har dere den. Så den er nydelig. Så det, jeg ble veldig glad, for dette er akkurat det jeg trenger. Nå hører jeg på den mens jeg lager av mat og alt mulig om morgenen og sånne ting, det er helt perfekt. Morgen, drikken min er på plass. Dette er bare glutamin, greens, og så litt sånne iced tea peach i jeisen er bare for å gi litt mer smak, så med jeisene i, og greensene smaker ikke noe dårlig, de er jo smakige, så det går faktisk ganske greit. Ja. Nydelig. Ja, glutamin, det er masse glutamin der. Masse glutamin der oppe. Jeg har mer glutamin der bak. Og greensene jeg bruker er denne her fra Tights, og her er EA-sene Iced Tea Peach. Denne smaker veldig godt, så den hjelper på smaken. Så Kristoffer 10, hvis du skal ikke handle på Tights, kan du ikke prøve de greensene Lemon Lime Flavor. Disse to kombinerte er faktisk ganske greit på smaken. Og glutamin, grunnen for at jeg tar noen morgenen er fordi at jeg synes dagen er mye bedre hvis jeg klarer å gå på do og bæsje om morgenen. Og jeg synes ofte at glutamin hjelper litt med fordøyelsen. Og drikker jeg 5-10 gram glutamin om morgenen sammen med en kopp kaffe, så klarer jeg alltid å gå på do selv om jeg ligger lavt på kaloriene. Så glutamin, jeg synes det hjelper, men det er ikke nødvendig i det hele tatt. Men hvis du sliter med fordøyelsen, så vil du selvfølgelig prøve å finne ut hva i kostholdet ditt er det som plager magen din. Og så kan du også prøve å ta glutamin om morgenen. For jeg har hørt flere folk som har snakket om det, at de slet med å gå på do om morgenen, de følte seg oppstoppet. Prøvde de å ta glutamin, og så ble det bedre. Men er kostholdet ditt drit, som jeg sa, så er garantert noe du må ta tak i. Da vil ikke glutamin bare fikse alt sammen, men det kan være greit å prøve. Ok, da er vi på vei ned til gymmet. Morgen cardio next. Det er ganske kaldt ute, så derfor gjør jeg alt inne nå i stedet for. Det er mye diggere. Og dere så, jeg gikk ut døren rett der.
gymmet er der. Så det er sykt chill. Så det er veldig kort vei til gymmet. Så det er god stemning. Yep, da er jeg i gang med morgenkardioen. Og det som er så gull nå, er at jeg har tatt med meg switchen. Så nå kan jeg bare gå her. Game mens jeg får inn skrittene, så har jeg bare disse kontrollene her som jeg holder i hånden mens jeg går. Det er helt genialt. Det er lite folk på gym også, tidlig på morgenen. Vanligvis for meg å tenke, skal jeg gå på en mølle i en time innendørs? Jeg kommer til å hate livet. Men etter jeg kunne begynne å game samtidig, så ble det egentlig til at det ble en positiv ting. For det er sånn, jeg har ikke så mye tid å game i hverdagen på grunn av coaching og trening og content og alt. Men nå har jeg en time hvor jeg kan være helt for meg selv. Ha, isolere deg litt og bare sitte og game. Så nå er egentlig kardioen en mer positiv ting. Da er det selvfølgelig at mye digger å bare sitte oppe hjemme og game, men dette er nydelig, så det er perfekt. Så det er pro-tip. Hvis du ikke vil gå skrittene dine ute for dårlig vær, skaff deg en switch, kan du game mens du går, det er genialt. Ferdig med cardio, det var en time. I dag gikk det ganske greit. Gamet jo bare Pokémon, har kjøpt ny DLC-en, så jeg er nesten ferdig med DLC nummer 2. Etter jeg er ferdig med DLC-en, så skal jeg bare spille Ranked Online Battles, og lage et jævlig bra team, og bare spille online, og spille mot andre. Men det digge er at jeg gidder ikke å dusje før jeg gjør cardio, så jeg går bare ned, gjør cardioen, og så går jeg og dusjer nå. Så nå er det på tide med måltid nummer 1. Du kan se, det er lyst ute. Jeg skal ikke si at sol har tittet fra, men tidligere dag, da våknet, var jo det bekmørkt, og nå har vi allerede gjort 10 innsjekker, jeg har svart på 7 spørsmål. Det gjorde jeg før morgenkardioen, og nå har jeg gjort en time morgenkardio, nå skal vi spise. Så det har vært en produktiv dag så langt, så jeg er veldig fornøyd med. Til og med gamet, hva søren? Søren, nå gleder jeg meg så sykt. Mer havregryn enn forrige fulle og fint ting. Yes, let's go. Ja da, frokosten er servert, kaffen er på plass. Se på dette her. Nå er det bare å få på en YouTube-video, så er vi klar. Dagens første måltid, jeg har 80 gram med havregryn, 50 gram med proteinpulver og 100 gram med frosne blåbær, toppet med kanel. Helt nydelig. Kaffen som dere så i sted fra Nespresso-maskinen. Jeg kommer til å vise kaloriene og makroene for hele dagen på slutten av videoen som en oppsummering. Og så får dere selvfølgelig kaloriene og makroene underveis i videoen på hvert eneste måltid, sånn som jeg alltid pleier å gjøre. Så skal jeg forklare litt tanken bak hvorfor vi har fått mer mat. Jeg har jo mer mat på treningsdager og mindre mat på treningsfri dager. Det skal jeg også forklare senere, men nå vil jeg bare spise og kose meg. Så da snakkes vi senere. Her er alle vitaminer jeg tar om morgenen etter frokost. Det er de dere ser her. Omega 3, multivitamin, D-vitamin, beta-karoten og vital support fra Train by JP. Det er ikke en full day of eating uten at du viser vitaminer. Skal vi downe det her. Mange tenker sikkert, å nei, dette er vanskelig, og dette er stress i sliten om å svelge en parasett, men dette er easy. Ah. Easy. Her er kveldsstekken, det tar jeg før jeg legger meg. Se her, folkens. 20 kilo med sushi-ris. Fy søren, det skal bli digg å få ris inn i matplanen igjen. Neste måltid, dere kan gjette hva det er. Det har kanskje noe med denne posen her å gjøre. Let's go, folkens. Nå er jeg dritgiret. Det er full meal prepping her, så skal jeg vise dere. Du har risen som koker her, så skal jeg spise før trening. Potetene er i airfryeren. Jeg har knyttet opp paprika, som jeg skal til pre-workout måltidet der. Kyllingen, den skal inn i ovnen. Så da er egentlig alt klart der. Beklager at det er mye lyder fra airfryer og sånn, men det jeg skal gjøre nå er egentlig bare at jeg lager klart 3 måltider, sant? Det er måltidet før trening, det er måltidet etter trening, så har jeg dagens nest siste måltid. Også kveldsen, det er jo en eggehvite omelett som jeg lager, den viser jeg da. Men nå har jeg liksom alt klart, så frokosten, den er kjempekjapp å lage, den er jo bare mikro, den tok i proteinpulver. Også lager jeg mat en gang her, også lager jeg kvelds. Det er liksom, det tar ikke så lang tid. Jeg kunne laget enda større porsjoner og sånn hvis jeg ville, men jeg ser ikke poenget, for jeg jobber hjemmefra. For meg funker det å lage tre middager på en gang, sånn som dette her. For å pause fra jobb og litt sånne ting, så for meg er det perfekt. Så dette er veldig bra. Ok.
folkens. Er dere klar for pre-workout-måltidet? Se på dette her. Oi. Det er 200 gram kylling, 100 gram ris, 100 gram paprika som er stekte i panen. Og dette her gleder jeg meg. Jeg har ikke spist ris på 5-6 uker, helt siden jeg begynte på dieten. Så dette her blir så digg, og jeg gleder meg så sykt. Så tanken er at vi skal ha noen raske karbohydrater, derfor ris før trening. Ikke så mye fett, for vi vil bare absorbere karbohydratene så fort som mulig, så vi er klar for å prestere på trening. Så nå tenker jeg bare at jeg tar første biten her. Fy søren. Det var magisk. Nå spiser jeg dette. Fy på trening på Kaliber med Robin. Trener push. Filmer litt økten der. Og så skal dere få se post-workout-måltidet etter. Nå kommer jeg alt for sent på trening, folkens. Men jeg måtte innom Rema og kjøpe sånn her ferdig kylling. Så det er 102 kalorier per 100 gram. Så det er... Nei, 106 kalorier per 100 gram. 23 gram protein. Drit enkelt. Det er bare å hive i mikroen. Så det vil jeg ha. Jeg vil ha en villa uten sukker. Og så var bilen min, den var nedsnødd, så jeg måtte jo få vekk alt sammen. Jeg har jo ikke sånn børste til å børste vekk snø på bilen, eller skrape, fordi at jeg var på Biltema for å kjøpe det, og da var de helt utsolgt. Så etter trening, så må vi kjøre til Oasen Center på Jula. Der så jeg at de hadde det på lager. Så beklager at jeg var litt sen, Robin. Det var ikke meningen. Så, da er vi i hvert fall på vei nå, så da kjører vi til trening. Får vi litt car-vlogging action. Jeg hører på podcast, det er så koselig. Transcend podcast. Marcus Fit på TikTok, så dere har sikkert hørt om. Oh my god. Hater å være sein. Jeg har ikke lett henne inn i livet mitt i hvert fall. Det er dritglatt. Fy faen, så glatt det. Da kan jeg egentlig snakke litt om hva som har skjedd med dieten min da. På treningsdager så har kaloriene blitt skrudd opp til 2400. Videredager, da er kaloriene 1850. Hvorfor er det mindre på videredager og mer på treningsdager? Det er rett og slett bare fordi at på videredagene gjør jeg ingenting, så da har vi litt mer fett til hvert måltid, og du kan også spise mindre kalorier, for jeg sitter bare hjemme, jeg går skrittene mine, jeg skal ikke trene, jeg skal ikke gjøre noe, så jeg trenger ikke like mye mat, og det gjør at jeg kan spise enda mer mat på treningsdagene, masse karbohydrater, mer mat, det er litt sånn digg mentalt også, for du spiser mindre mandag og torsdag. Så jeg spiser jo 2400 kalorier på treningsdagene, men ukesnittet på kaloriene blir jo 2250. Men de treningsdagene blir enda diggere enn når du kan spise 2400, for da føles det ut som synssykt mye mat. Kamera falt. Men da føles det ut som det er mye mer mat. Så det er egentlig bare et verktøy dere kan bruke, at du spiser mindre på treningsfridager, og mer på treningsdager. Er det bedre? Nei. Altså... Egentlig ikke, men det er bare en fin ting du kan gjøre. Hvis du liker å spise mer mat noen dager. Det viktigste er ukesnittet på kaloriene, sant? Når ukesnittet mitt er 2250, så da får jeg egentlig basically 350 kalorier mer hver eneste dag enn jeg gjorde før. Og det er fordi at vekten min har gått så synssykt fort ned. Og det er jo bare bra, det er en positiv ting. Men den har gått veldig fort ned. Nå er vi i rute, nå har vi den tiden vi trenger. Så derfor har coachen min valgt å skru opp kaloriene, fordi at nå når jeg begynner å bli linere, jeg merker jeg er mer sliten, det er vanskelig å restituere, alt det der. Og da er det like greit å bare heller kunne øke maten nå på slutten da, enn å måtte dø på slutten av preppen da. Så det er det som er tanken der. Og nå drikker jeg PVO-en i bilen. Cheers, folkens. Håper dere ser bare noe godt å drikke. Det å drikke PVO i bilen på etter trening, det er helt nydelig. Denne sour strawberry smaken er så god. Helt sykt god den er. Da folkens er det push-økten. Jeg kommer ikke til å bruke så mye tid på å forklare ting her. Dette er egentlig en full day of eating, så jeg vil bare vise treningsøkten. For jeg synes alltid det er greit å ha litt trening med i alle videoene. Så nå er det en brystfokusert push-økten som jeg sa i bil før kamera falt ned. Men da kjører vi bare toppsettet på flex incline. Forrige gang begynte vi med skulderpress. Nå er det brystfokusert, så da begynner vi med incline press.
Veldig god økt så langt. Økte med en rep på toppsettet og backoffsettet på den Atlantis-pressen her. Generelt sett veldig godt humør. Det har vært en bra dag i dag, så det er egentlig ganske bra. Så nå er det flies på neste øvelse. Så er vi ferdig med bryst, så er det bare side delts og triceps etter det. Du har vært sterk i dag. Ja, veldig. Bra. Satan. Ok, nå ser jeg ganske stor forskjell. Helvete. Jeg ser liksom mye mer blodårer. Spesielt på brystet. Det er overalt, men det var der jeg merket det først. Og sånn striations og sånn. Satan. Helvete. Nå begynner det å skje ting. Ja, det er bedre. Mye bedre. Godfaren. Vann. Ja. Gøy. Ja. Ja, dette er grunnen for at Robin fikk cheat meal. Når du er i så god form, så kan du, har du tid til det. Som jeg sa, 84,6 i dag, og da har jeg mer karb, så jeg er veldig spent på å se hvordan det blir nå, etter en dag med karb. Så begynte jeg å få sånne nye blodår under her, og så jeg er ikke like god form som Robin nå, men det kommer til sånn mye nye blodår og ting her som jeg ikke har sett før, så det er gøy. Så det kommer seg. Da var økten ferdig. Det var en ganske god økt. Økte på alt utenom sidehev. Der mistet jeg en rep. Jeg vet ikke, sidehev er bare dritvanskelig å øke på. Men nå går jeg på møl i 10-20 minutter bare for å få litt skritt. Det snør ute, jeg kjører ut til å få gymmet. Så spiser vi post-workout måltidet. Kjenner faktisk at jeg har litt energi nå, så da bare melker vi det og går på møl. Og får det overstått sånn at jeg får de 15.000 skrittene tidlig på dagen. Så det snakkes vi etterpå. Da er det post-workout måltidet. Ferdig kyllingen her. Og poteten er airfryeren, så det er ganske digg. Det som er greit med kyllingen, jeg ser. 106 kalorier per undergang. Kan du rekne med ca. 400 gram vekk? Sett deg keto jævlig bra når man snakker seg, og hormonet tilbake. Ok, da har vi post-workout måltidet. 200 gram kylling, 400 gram potet. Kalorier og makro her som vanlig. Jeg gikk 20 minutter på møll, og nå kjenner jeg bare noe gledere med skikkelig til å spise. Og det blir digg å ha 400 gram potet i stedet for å ha 200. Så da spiser jeg dette, sitter meg ned i bilen, og så skal jeg på Klaus Olsson og kjøpe denne snøbørsten til bilen og skrape. For nå har det begynt å snø igjen, så
orker ikke å børste av hele bilen. Jeg brukte et håndkle i sted, så det snakkes etterpå. Det måtte selvfølgelig begynne å snø mens jeg var på trening, og nå er det helt nedsnødd her. Så da passer det bra at jeg skal på Clas Ohlson og kjøpe en sånn børste-slash-snøskrape. For det var dette jeg ville unngå. Og de er utsolgt overalt. Clas Ohlson er de eneste som hadde. De hadde fire stykker igjen. Widespread knowledge has changed. Vet jeg, god pause! Question that I was curious. Okay. Ja. De var de eneste, de hadde fire stykker igjen på lager. Biltema var utsolgt, jula var utsolgt. Så jeg bare sånn, ja, hva skal jeg gjøre da? Det var heldigvis ikke så mye snø, så det var fint. Jeg er hjemme nå, og we have acquired børsten. Så den kommer nok godt til nytte nå når det plutselig skulle begynne å snø igjen. Det er sånn her Bergen. Nå skal det snø i dag. Skal det sikkert regne om to uker, og så blir det slappstrevet. Sånn. Enten så må snø det snø, og så må det bli liggende. Kanskje de må snø, og så være snø i to dager, og så regne. Det må liksom, det må bestemme seg, men... Ja, nå er det masse snø, god stemning. Så nå skal vi opp, dusje, skal se om det er noe check-ins igjen eller noe sånt, men jeg har jobbet to ganger i dag, og så skal jeg game resten av kvelden. Her, folkens, har dere neste måltid. Det er så nydelig. Lysene er tent. Det er fyr i peisen. Jeg skal velge meg en YouTube-video. Her har dere måltidet. 200 gram karbonadedeig. 400 gram potet i stedet for 200. Og 200 gram grønnsaker. Også gulroter. Så jeg hadde ingen grønnsaker i forrige måltid siden jeg var rett etter trening, så tar vi heller dobbelt så mye grønnsaker nå, sånn at du ikke har så mye fiber og sånn etter trening. Det har ingenting å si, det er sånn bittesmå detaljer. Men ja, dette her er dritnice, og jeg gleder meg skikkelig til å spise noe, nå er jeg så sulten. Og ja, det var deilig med mat, det kjente som at energinivået mitt har vært litt høyere i dag. Rett og slett sikkert fordi du gleder deg til måltidet, sånn, eller til dagen, sånn, til mer mat og sånn. Og bare det i seg selv, den placebo-effekten, at jeg gleder meg, dette blir bra, det hjelper veldig mye på. Så nå tenker jeg egentlig bare sitte meg ned, spise. For dette her er karbonadedeig som jeg har laget til kjøttboller i airfryeren. Veldig ding. Så nå kan vi egentlig ta første bit sammen, så dere kan være med på det. Sånn. Sånn til døren. Mm. 10 out of 10. Altså, mat smaker så mye bedre når du er på prep. Du laver fettprosent, du er mer sulten, ting bare smaker jævlig ding. Så nå er det YouTube, og så skal jeg spise. Jeg hadde ganske mye energi tidligere i dag, men etter trening så bare falt jeg helt i dass. Nå har jeg fullført 15.000 skritt, jeg har gjort alt det skal, jeg har bare ett måltid igjen. Jeg død helt, det er helt sykt, det var sånn, skjer noe. Men jeg tenkte å vise dere kjøleskapet mitt, for det er litt interessant for øyeblikket, så da får dere se. Her har dere det. Er dere klar for dette? Wow. Det så faktisk ganske fint ut nå, synes jeg. Vi har litt sukkerfri brus i døren her, det holder meg, hjelper med mettetfølelse. Ketchup, jeg bruker Heinz sukkerfri nå, synes jeg. Den er sånn liten. Eggehvite selvfølgelig, det er greit å ha til omeletten som jeg skal lage etterpå. Egg til omeletten, to egg her, der baki der. Her er ris jeg skal spise i morgen, de kyllingene jeg kjøpte i dag. Karbonadedeig til et måltid i morgen, her er det bare litt kylling. Og så har vi grønnsaksskuffen. To squash, paprika, jeg kommer til å bruke en tonn paprika for det var ikke så digg å steike. Og så har jeg potet, så ja. Da har vi det. Nå er det tid for dagens siste måltid. Også en koffeinfri Colasero. Så, ja, mikken er vel her. Yes. Jeg har prøvd å smake så mye nå. Vi så. Formen begynner å komme seg. Jeg begynner å føle meg litt mer sliten og kjenner at jeg er på det, og det er bra. For det tyder på at det skjer ting, og vi begynner å komme i god nok form. Så det er veldig bra.
Jeg er veldig glad i squash, og det har jeg i matplanen min nå. Jeg har det til eggeviten, altså denne omeletten jeg skal lage nå. Så det jeg har gjort egentlig ganske enkelt, jeg kan vise dere. Jeg ser at jeg har krydret den med salt, pepper, hvitløkspulver, bittelitt grillkrydder. For ofte så sliter folk med hvordan de skal tilberede squashen. Du kan steke den i en panne, men jeg synes det er litt stress. Så det jeg pleier å gjøre nå, er at jeg tar det opp i airfryeren. Veldig enkelt og greit. Risser det sånn at de er jevnt utover hele greien. Spre de jevnt utover. Og så her er det litt forskjellig fra, utifra hvordan du sikkert personlig liker det og hva du ønsker. Men jeg tar den i hvert fall på 200 grader i 15 minutter. Da synes jeg de er ganske gode. God damn! Her har dere det, folkens. Look at this beauty! Yes! Folkens, vi er tilbake i sofakroken. Se på YouTube. Dagens siste måltid. Helt nydelig, kalorier og makro og alt. Og dette er bare en stor omelett. Det er to egg, 280 gram eggehvite og 200 gram squash som har vært i airfryeren her. Og her synes jeg den er helt perfekt. Smaker helt nydelig med krydder og sånn. Og grunnen for at jeg ikke har noe karbohydrater til dette måltidet, det er rett og slett bare fordi jeg vil time karbohydratene rundt treningen. Det er jo coachen min som har laget matplanen, og jeg er veldig fornøyd med den. Og det er ikke bare for at de andre måltidene skal bli større. Nå skal jeg legge meg uansett. Jeg trenger ikke noe karbohydrater rett før jeg skal legge meg. Og dette gjør at de andre måltidene blir større og bedre for meg karbohydrater. Og det liker jeg, ikke sant? Så du må ikke gjøre det sånn som dette her. Du kan ha karbohydrater til kvelds. Når jeg bulker og jeg har mer kalorier, da gjør jeg det. Men akkurat nå så fungerer dette her veldig bra. Så dette er ganske nydelig. Så nå spiser jeg dette her. Nyter omeletten. Finner en god YouTube-video. Og så skal vi sitte oss ned og snakke om hvor mye kalorier jeg endte på, protein, karbohydrat, fett, alt det der. Se om vi har noe mer av på hjertet, så da spiser jeg, snakker etterpå. Folkens er inne på kontoret, og da skal jeg gå igjennom hele dagen. Så som jeg nevnte på kjøreturen, treningsdager så ligger jeg på 2400 kalorier, og på treningsfri dager så ligger jeg på 1850 kalorier. Så det er en liten stor forskjell. Så på ukesnitt totalt så blir det 2240 kalorier eller noe sånt. Ikke quote meg regnet ut for tre dager siden, så jeg husker ikke helt. Men gjennomsnittet er i hvert fall lavere, sant? Spiser mer på treningsdager, mindre på hvile dager. Og så langt så har jeg likt det veldig godt, for nå fikk jeg litt mer mat i dag, og det var ganske deilig. Så kalorien i dag. 244 gram protein, 259 gram karb og 42 gram fett. Og så har jeg fått i meg 26 gram fiber. Ja, det er egentlig det jeg får i meg, sant? Jeg har jo spist grønnsaker til hvert måltid utenom ett. Jeg har hatt blåbær til frokosten, og jeg har havregryn og alt. Det er masse potet, så det blir ikke mer fiber enn det. Nå er ikke alt fiberen tatt med, for eksempel fra greensnitt over morgenen, det er litt fiber og sånne ting, men jeg prøver å få i meg så mye fiber som overhovedet mulig. Men fordøyelsen også synes jeg går ganske bra. Jeg går på do og driter hver morgen, og føler meg bra, og ikke noe sånn oppblåst og ekkel i magen eller noe sånt. Merker at det er mye potet og gulrot, så du kan bli litt sånn gassy av og til, men utenom det, så er fordøyelsen ganske bra. Og det folk lurer på er, hvorfor så mye protein? Og det er rett og slett bare fordi at jeg liker det, de med mettes følelse, jeg får beskjed av coachen min om å gjøre det. Og du hører ofte at folk sier, ja, 2 gram protein per kilo kroppsvekt, når du veier 80 kilo så skal du ha 160 gram protein. Jeg veier jo 83, sant, så jeg skulle jo ha hatt, hvor mye ble det da, 186 gram protein eller noe sånt. Men nå er jeg et ganske stort kaloriunderskudd, jeg går fort ned i vekt. Og når du er et kaloriunderskudd, spesielt når du er et større kaloriunderskudd, så er det enda viktigere å få i seg mer protein for å bevare mest mulig muskelmasse. Så derfor ligger vi litt høyere på proteinet, og jeg presterer fortsatt bra på trening. Jeg øker på ting sakte, men sikkert ligger på i en rep her og der, og treningen går bra. Og det viktigste der er jo sånn, søvn er den viktigste restriksjonsfaktoren du har. Og kanskje det ekstra proteinet hjelper meg til å
holde muskel, eller vedlikeholde med muskelmasse. Det vet vi ikke, men alle de største byggerne gjør det. Det funker bra for de, og jeg tenker å ligge litt høyere på proteinet er ikke noe farlig. Det blir omdannet til glykogen, det blir brukt uansett. Og jeg liker dette, det hjelper meg å holde meg mett, og måltidene blir ganske fine. Nå har jeg ca. 50 gram protein til hvert måltid, jeg har 5 måltider, og det funker bra, jeg liker det. Så folk kan si at det er overkill, men det har funket bra for meg, det har funket bra for andre store byggere. Litteraturen sier at du kan spise kroppsvekt ganger 2, men også igjen er det viktig å huske på at når du spiser kroppsvekt ganger 2, så får du mye protein fra skiver, fra ris, fra potet, fra pasta, ikke sånn fullverdige proteinkilder. Så det kan være litt fordelaktig å ligge litt høyere. Men hvis du har lyst til å prøve, prøv å spise mer protein enn 2 kroppsvekt ganger 2. Se om du får bedre resultater, se om du merker noen forskjell, og så opparbeider du deg egen mening i stedet for å lese et studie og si ja, dette studiet sier sånn, det skjer det bare. Prøv på deg selv og se hva du liker og hva du foretrekker. Men ja, det ble en liten rant inn der, det var ikke meningen, men det har egentlig vært en ganske grei dag. Hadde mye energi på starten av dagen, og så etter trening så døde jeg helt og bare, jeg måtte måke, koste snø av bil, bli dritkald på hendene, jeg måtte inn på kjøpesenteret for å kjøpe denne kosten, drit mye folk, og bare, du blir så sliten på prep, du orker ikke holde samtaler med folk, sant? Jeg har egentlig bare lyst til å bare sitte hjemme og chille og game, og så, ja, så da håper dere likte videoen, må kommentere og like og sånn. I morgen har jeg strak mark og rygg, det skal jeg filme, så det blir en egen YouTube-video, så jeg gleder meg veldig til. Så tusen takk for støtten. Snakkes nesten i video.